God dag alle sammen. Vi Nordisk Allergibe, og vi har en visjon vi jobber frem mot hver dag. Deltakelse og verdighet i all slags vær. Forretningsideen vår går ut på at vi skal lage en vannresistent automatisk allersje for rullestoler. Den skal beskytte mot regn, hovedsakelig mot sol, men også mot snø. Den blir å finne på hjelpemiddelsentralen. Her ser du en tidlig utkast i produktet vårt. Produktet vårt er laget i lett aluminium og skal sikre at kjølelengden til stolen ikke blir påvirket. Selve kalesja er laget i stamoid, som er et annet navn på vevet polyester. Det er montert vinduer på siden og bak for å øke sikkerheten for brukeren i trafikken. Vinduet er vindusplast på 6 mm, noe som gjør at vinduet både er resistent og tåler det meste. Her kan dere se videre punkter for produktutvikling, både forhold til nye prototyper og videreutvikling av vårt produkt. Her ser vi en liste over alle markedsføringstiltakene vi har gjort hittil. Mye har gått over sosiale medier, da med Facebook. Vi har også produsert en veldig fin 12-siders brosjyre, som vi deler ut her oppe sammen med pose med logo og visitkort. I tillegg har vi hatt mange reportasjer i blant annet magasiner som Grenseløst og Handicap Nytt, og selvfølgelig mange andre aviser. Vi har hatt veldig mange framføringer som det her, blant annet for Kragerø Sparebank, Permobil, Investmar og også næringslivet her i Kragerø. Og i fremtiden kommer vi å satse veldig mye på PR og ikke minst lobbyvirksomhet. På mandag hadde vi for eksempel et møte med Hadia Tajik og Stortingets næringskomité. Og i morgen skal vi ha et møte med Robert Eriksson, arbeidsministeren i Norge, og vi skal forklare litt om ideen vår da. Og vi har brukt over 20 000 på markedsføring, som er veldig mye for en ungdomsbedrift. Her ser vi da bildet av Facebook-siden vår og hjemmesiden vår. Så hvis ikke dere allerede har gjort det, så er det bare å gå inn og gi seg likeklikk. En av våre to mentorer, som begge er rullestolbrukere, men som også har vært funksjonsfriske, har vi fått mange gode tips og erfaringer. Vi har også brukt lokale aktører for å produsere en prototype. Tidlig så var vi ute etter å finne ut om vi faktisk hadde noen konkurrenter. Per dags dato har vi funnet ut at vi ikke vil ha noen. Men som vi ser, så har vi noen kalesjer på det amerikanske markedet som er manuelle. Men vi går ut ifra at disse ikke er konkurrenter på grunn av våre automatisk. Vi har også søkt designbeskyttelse hos Patentstyret via hjelp fra Innovasjon Norge. Grunnet personvernloven så hindrer det oss for å ta en primærundersøkelse. Vi har derfor da, som Markus sa, undersøkt ulike nettsider, vi har kontaktet og fått mye hjelp av hjelpemiddelsentralen. Vi har også vært i kontakt med Permobil, som da er den ledende produsenten på rullestoler i verden, som også har produsert den rullestolen vi har med oss her i dag. Vi har til og med fått til en sponsoravtale med de, og kommet veldig langt, som har hjulpet oss med statistikk og tall på utlånte rullestoler. Vi har også funnet et dokument på regjeringens sider, hvor vi fant ut av hvor mange rullestoler det ble utlånt i 2013, som da er på himlene 15.300, som sier ganske mye om vårt markedspotensiale. Et eksempel på en utfordring i fremtiden blir en kommunesammenslåing. Her vil kommunene eventuelt få ansvar for utdelingen av hjelpemidler, noe som gir en ulik fordeling av de forskjellige hjelpemidlene. Vi vil også få problemer med hvor og til hvilken pris vi skal produsere produktet vårt. Ja, som dere ser så har vi et kapitalbehov på over 110 000 kroner. Resultatet til nå er nesten 92 000 kroner, og vi har allerede finansiert en prototype som koster i overkant av 30 000 kroner. Måten dette blir finansiert på er via støtte fra forskjellige aktører, slik som Permobil og Kragerø Sparebank. Vi har noen kortsiktige og langsiktige mål. De kortsiktige målene er at vi ønsker å gjøre godt NM og komme til EM, og vi ønsker stor oppmerksomhet i aviser og fagtidsskrifter. De langsiktige målene er at vi ønsker å bli invitert til NAV sitt hovedkontor og presentere ideen vår for dem. Og vi ønsker å se produktet vårt på markedet i fremtiden. Tusen takk for oss!